Hjertelig velkommen til en sideprosjekt som jeg skal die på ved siden av Pokémon Emerald. Det er nemlig Super Smash Bros. Turnering jeg vil arrangere. Det er nemlig da... Jeg skal ikke styre det selv, men jeg lurte veldig mye på... hvilken karakter som er best i Super Smash Bros. Og det skal jeg gjerne finne ut utover. Så derfor så skal jeg arrangere et sånt Super Smash Bros. Turnering med alle de 12 karakterene. Jeg skal vise dere en turneringsoversikt da. Her ser dere turneringsoversikt da. I det vinneren av første og siste kamp går direkte videre til semifinale. Og på de fire andre kampene, så vinneren på de fire andre kampene går møtes hverandre i... Ok, første kamp, det er Pikachu mot Luigi. La oss ha en nærmere titt på de to karakterene. Luigi er storebroren til... broren til Mario. Han har gode egenskaper og skyter ut grønn flamme. Gode slåssferdigheter. Han er ikke med i Super Mario 64, men han er i hvert fall med i Mario Kart 64. Han er en gøy fyr. Er klar til å slåss sammen med broren. Pikachu er en mus-Pokémon. Han kommer fra Kanto-regionen i Pokémon-spillet. Og hans elektriske angrep er ganske effektiv mot sterke motstandere. Rask og kraftig. Da setter vi i gang med kampen. Det er på Green Greens. Og der er kampen i gang, og Pikachu tar dobbelt halangrep og bruker Thunder og bomma, og så... Oi! Oi, Pikachu er på tek. Har overtaket nå? Oi! Og der slår Luigi tilbake. Oi! Og begynner å blåse det på grunn av treet som blåser i veien. Og der forsvant Luigi! Wow! Og han er tilbake! Oi, hodeslag! Ja, ser ut som at... Oi! Der har Luigi overtaket og sender Pikachu til værs. Og der er det Pogba som tok frem. Og Luigi slår til, og det er Onyx. Han bruker angrepet Rock Slide. Og der sendte Luigi bort Pikachu. Nå er det uavgjort. Og bruker Thunder og treffer Luigi helt knall. Oi! Pikachu slår tilbake. Og der fikk Luigi få tak i en flammeblomst som sender flammer. Og nå bruker jeg Thunder, og så... Oi! Der forsvant Luigi! Nå er det... Hvis Luigi blir slått ut en gang til, da er han ute av turneringen. Og der er det... En tomat som gir helse tilbake. Nei, i hvert fall ikke helse da, men får skadefritt tilbake. Oi, bruker Thunder og slår Luigi ut, og så prøver han Thunder en gang til, og treffer han igjen. Og så treffer han igjen og bommer. Og nå plukker han med flammeblomst. Oi. Og så slår han tilbake, slår Pikachu med tonangrep. Oi, så slår han tilbake, slår ut igjen, og så begynner han å blåse igjen. Oi. Og så slenger han ut Luigi, og så slår Luigi en hardt slag. Og Pikachu er tilbake igjen, og da han kommer til en kapsel, og så kikker han Pikachu tilbake igjen. Og så var det en eksplosiv kapsel og sendte Pikachu rett til værs. Der er Pikachu tilbake igjen, og slå til Luigi. Og bommer, og slå til. Oi, det er bom. Der er det bom. Oi. Oi, da så sendte han til værs, og da kom frem en mine. Og så slår han Pikachu Luigi tilbake. Hva blir det til? Og så slår Luigi med spin, og så sendte Luigi ut av bildet. Og vinneren er Pikachu! Ser ut som han har somnet.
etter en tøff kamp. Runde 2, kamp nummer 2. Det er nemlig Samus mot Donkey Kong. Donkey Kong kommer fra Donkey Kong-originalen, Donkey Kong Country og Mario, og så er han med i, som deltaker i Mario Kart 64. Donkey Kong starter som erkerivale i det klassiske spillet Donkey Kong. Og så har han familie i en... på et øy som man kaller for Donkey Kong-øya. Og han har sterke never som er klar til å knuse alt i sin vei. Samus kommer fra Metroid på NES, Metroid 2 Return of Samus på Game Boy og Super Metroid fra SNES. Samus er det tøffeste dusørjegeren i hele galaksen. Hun bruker mye teknologi for å slå det til. Hun er utstyrt med plasmagevær, missilutskytter, og så kan hun rulle seg inn i en ball og slippe løs bomber. Og hennes nye våpen, det er Screw Attack. Ok, skal kjempes på Samus hjemmebane. Rinsard, tror jeg den heter. Og der er kampen i gang! Og Samus lader opp kanonen sin og skyter, men bommer! Skyter tilbake, og så treffer hun denne gangen! Oi! Prøver å klappe til henne, men går ikke! Oi, de bare ruller i vei! Prøver å dukke unna sine angrep! Og så Donkey Kong til og treffer, og så tok han kapsel, og der er en grønn skall! Fikk Screw Attack og fikk mye skade, og så slå han til med skallen, med grønn skalle. Men, og så må jeg oppmerksom på den banen, at lava kommer opp på arenaen og kan skade det. Og, ja, der gikk det. Oi, der forsvann Samus, men hun er ikke ferdig enda. Hun faller ned igjen. Og så slår Donkey Kong, og han har fått med seg med et lysverd. Og der kommer lavaen opp igjen! Oi! Og han har mistet sverdet, og lysverdet, og Samus fikk taket, og han ladet opp plass på kanonen sin. Oi, så blir han truffet av kastert... Oi! Oi, der er det mye på en gang. Og de lader opp sine angrep igjen. Der er det en tønne med en maksimum tomat. Og det er Donkey Kong som fikk tak i det, men blir faktisk avbrutt helbredingen på grunn av Samus sin angrep. Screw Attack. Også veldig bra. Og så kommer det enda en tomat. Samus tok den akkurat da Donkey Kong slo til. Og Donkey Kong sender opp til værs. Åh, kommer tilbake igjen og traff lav og fall ned i lavaen igjen. Men ikke Samus. Jo, Samus gjorde det. Derfor sa Samus, da har det hun har gjort. Og der kom frem med Pokéball, men klarer ikke å komme ned i på grunn av lavaen. Og der forsvant Donkey Kong. Oi, de er veldig utålmodige, disse to. Dette er helt absurd. De klarer ikke. De bare hopper ned i lavaen for å prøve å få tak i Pokéballen, men de må vente til lavaen kommer ned igjen. Og Donkey Kong fikk tak i Pokéballen og sendte ut Chansey og fikk seg en uovervinnelig stjerne. Så lavaen kan ikke ha skadet han. Og der kom frem og tok Pokéball på grunn av... Oi, der var det eksplosiv vegg! Og Samus har en tryllestav, og ser som Donkey Kong ikke rekker bort dit. Og så ble truffet av... Lavaen flere ganger og ble sendt opp. Sendt ut av bildet, og vinneren er... Samus!
Ja, Samus er videre til runde 2, og Pikachu er allerede sikret en semifinaleplass etter seieren mot Luigi. Det var to kamper med. Det var de to kampene i første runde, hvis jeg synes en gang, for de to neste kampene i Super Smash Bros. Turneringen. Vel, da ses vi til neste gang. Vi ses!